Herregud! Du, jeg har faktisk alltid hatt lyst på en gul Sylvest. Ja, jeg vet. Her er lokal snop. Hvilken fisk er det her? Det er en torsk. Du ser det på skjegget. Så her er banksystemet. Old fashion style. Kult. Her var det utrolig fint og stilig. Sjekk her, da. Tenk å være her med en kjæreste. Da. Får man et mer romantisk sted enn dette? Svinøya Robuer AS er et robueanlegg i Svolvær. Tidligere en viktig forbindelse med fiske. Nå er drevet som et reiselivstilbud. Svinøya Robuer ligger på Svinøyen, som er den eldste delen av Svolvær. Svinøya Robuer ble etablert i 1828 av konsernet Bergs og Sønner. I 1831 fikk Svinøya sitt første gjestebevilgning, og etter hvert som stedet utviklet seg, ble det bygd robuer. Se hva vi har i vente her. Du, her var det skjønt da. Hallo, se her da. Den. Ja, her kan man finne virkelig robuer. Disse ble benyttet av de tidligere fiskerne. Og i dag så er Svinøya Robuer et moderne robuanlegg som samtidig har valgt å bevare den gamle stilen og tradisjonen. Først har vi vanlig fiskesoppe med torsk, laks og kvite. Wow! Sen en bacalao med torrfisk, potatis, oliver, tomatbaserad. Sen en stockfish och chips. Där, en friterad stockfish med chips, lite sallad vid sidan och så en sås. Mm. Och sen har vi en pizza bianco. Där det är då inte tomatbaserad sås, utan en ost parmesan sås. Och sen kan man antingen få den med torrfisk eller med skinka. Vad är din favorit? Jag tror det är pizza bianco. Med torrfisk faktiskt. Oj. Ja. Skål. Skål. Skål för frukost. Ja. Vin och bacalao, inte fel.